Ukas sykkel, det er en Iron. Vi har en par 18-modeller igjen fra i fjor, som vi gjerne selger ut billig nå. Den her er det 15 000 i avslag på. Den har keyless, den har girindikator, den har digital turteller og er veldig lettkjørt og fin. Kjempekul lakk har den også. Kun 145 000 for den. Thank you.